Åh, nå gleder jeg meg skikkelig, for snart skal Arne Næss komme. Altså, han skulle faktisk egentlig vært her nå allerede, men han er ikke kommet, så jeg får bare sitte og vente på han. Timotei, ja, kommer jeg er Timotei. Snøft, snøft. Ja, og ja, Timotei, ja. Hei, hvor er Arne? Hva har du gjort i dag, Timotei? Jeg har stort sett sittet og filosofert og dratt laksen. Nei, men fyrst da, Timotei, du kan ikke si sånne ting. Det er veldig stygt, ikke sant? Og det er veldig... Er det du driver med? Sitter her og prater til en gris. Er det blitt en tjukk i huet, eller? Arne, så koselig. Oi, så. Du, bare sett deg ned, du. Bare sett deg ned. Er det en slags imbecil tonatale? Sett i filosofisk perspektiv, så er det å sitte bare noe man gjør i mangel av å stå. Du får bare slappe av og kose deg. Vil du ha vafler? Nei, overhovedet ikke. Ok. Ja, du er en gammel vis. Ja. Hallo? Ja, hvor mye står på konto? Arne, du... Arne? Ja, hva er det vi skulle? Ja, jeg tenkte på at du er en gammel vis mann. Hvordan ser du på teknologien? Jeg tror det hadde noe med et stort smell å gjøre. Jaha. Det hele filtret seg inn hverandre. Akkurat. Det ble et problem. Sett i filosofisk perspektiv. Så er du en kylling. Nei, det er jeg ikke. Dette er når du begynner å ro litt, Arne. Du kan jo bare kose deg litt med vafler, mens vi besøker Heide Sten, som driver med noe ganske spesielt. Ja, vi har det kjempekoselig. Ja, vi har det kjempekoselig. Skal ikke helmet alltid si. Det blir litt mye. Det blir litt mye. Ja, ja. Du, jeg lurte på med filosofien og deg. Ja, for det er noe du tenker på. Ja, nå ble det litt mye her. Kan du gi deg med det? Vær så snill. Ja, ok. Jeg tror vi bare tar en tur til hjernen bak tegneserien Nemi. Jeg tror vi bare tar en tur til hjernen. Sitter her fortsatt vane nest. Du! Ja, jeg vil gjerne snakke med deg litt om filosofi. Jeg har lyst til å spille spill, jeg. Har du hatt over hatt? Ja, det har jeg faktisk. Og ja, du er selvfølgelig veldig leken, og da passer det veldig godt. Vi kan gjerne spille spill. Yes! Gikk fra meg! Det er det dummeste spillet som noen gang er funnet opp. Jeg skal bare ta ut den. Du, nå lekte du litt igjen, eller hva gjorde du? Ja, det kaller for snurren. Og det går ut på at... Bare prøv. Ja. Sånn. Nei, du fikk det ikke til, du. Nei, ikke sant. Jeg har alltid sett det slik, at menneskets logiske bevissthet er et spill rundt menneskets utilstrekkelighet. Der sa du jo noe interessant. Er du tysker, unge? Nei, jeg er jo ikke det. Det er mange... Degos venner. Nei, jeg vil ikke kalle dem det, for det er ikke noe koselig for dem. Er du rasist? Ja, det er jeg. Du er det, og du er stolt av det.